Hei! I denne videoen skal jeg snakke om norskprøven. A1, A2, muntlig presentasjon. Muntlig betyr snakke. Ok? Så presentasjon betyr å snakke om deg selv. På norskprøven starter du med å snakke om deg selv. Presentasjon. Så du starter med navnet ditt, og du kan si «jeg heter». Så jeg sier «jeg heter Carense». Hva heter du? Da kan du fortelle hva du heter. Også alder. Hvor gammel er du? Da kan jeg si «jeg er 35 år», eller «jeg er 35 år gammel», eller «jeg er 35». Det er alder. Og land. Hvor kommer du fra? «Jeg kommer fra Norge». Ok, så jeg sier «jeg heter Carense». Jeg er 35 år. Jeg kommer fra Norge. Og så snakker jeg mer. Jeg forteller om språk. For meg. Jeg snakker norsk, engelsk, fransk, swahili og litt arabisk. Og bolig. Jeg bor i en enebolig i Oslo. Kanskje du bor i en leilighet i Bergen? Eller kanskje du bor i en tomannsbolig i Ålesund? Jeg vet ikke. Så du kan fortelle om bolig og hvor du bor. Og så sivilstatus. Du kan velge, men for eksempel «jeg er samboer». Hvis du er gift, kan du si «jeg er gift». Hvis du ikke er gift, kan du si «jeg er ikke gift» eller «jeg bor alene». Og barn. «Jeg har ikke barn». Men kanskje du har barn. For eksempel, jeg har to barn, jeg har tre barn. Ja. Kanskje du vil si, jeg har to barn, de heter for eksempel Maja og Markus. Jeg vet ikke, hva heter barna dine? Og jobb. Hvis du jobber, kan du fortelle om det. For eksempel, jeg er lærer. Eller «jeg jobber som lærer». Det er min jobb. Og skole. Kanskje du går på skole. Kanskje du går på voksenopplæring. Da kan du si «jeg», for eksempel «jeg går på Oslo voksenopplæring». Og «jeg går ikke på skole nå. Jeg studerer ikke nå. Jeg studerte før. Jeg studerte ved Oslo Met, eller Høgskolen i Oslo». Og utdanning. Jeg er utdannet som lærer. Andre eksempler. Jeg er utdannet som det kan være tannlege. Jeg er utdannet som lege. Jeg er utdannet som helsefagarbeider. Jeg er utdannet som bilmekaniker. Jeg er utdannet som snekker. Ja. Så dette er profesjon. Ikke sant? Hvis du gikk på skole, da får du etterpå en profesjon. Så jeg er lærer.
Og familie. Hvis du tenker nei, jeg vil ikke snakke om familie, det er ok. Hvis du vil si nei, det er privat, jeg vil ikke snakke om familie, det går bra. Da kan du bare gå til neste tema. Men hvis jeg sier da familie, jeg har samboer, jeg har ei mor som heter Wenche. Min mor, min mamma, heter Wenche. Min far het Erik, for min pappa er død. Da bruker vi het. Het var før. Min pappa het Erik. Og søstera mi heter Rebecca. Ok? Og hvis du vil, tenker, ok, ja, jeg kan snakke om familie. Da kan du fortelle om, hvis du er gift, du kan si, jeg har ei kone, eller jeg har en mann, han heter, hun heter, og for eksempel, jeg har to barn, jeg har tre barn, jeg har ei søster, jeg har en bror. Men hvis du har stor familie, ok, veldig stor familie, så ikke snakk om hele familien. Det tar mye tid, ok? Bare fortell litt. Og hobby. Kanskje du vil snakke om hobby. For eksempel, jeg liker å synge. Jeg liker å synge. Jeg liker musikk. Jeg liker å trene. For eksempel løpe eller svømme. Ja. Jeg liker å reise. Reise til mange land, reise til Thailand, reise til Mexico, til Sør-Afrika, ja. Jeg liker å gå tur med hunden min. Jeg har en hund, og jeg liker å gå tur med hunden min. Jeg liker å gå på ski. Om vinteren så liker jeg å gå på ski. Og jeg kan også snakke om interesser. Jeg er interessert i språk. Jeg liker språk. Høre forskjellige språk. Jeg er interessert i historie og musikk og kultur. Men på norskprøven, da har du ikke mye tid. Kanskje 2-3 minutter. Ikke så mye tid. Så nå skal jeg ta en presentasjon av meg selv. Så hvis vi tenker nå, ok, det er norsk prøve. Da sier de til meg, velkommen til prøven. Og så er det to elever, meg pluss en person til. Da sier de på norsk prøven, ok, da kan du presentere deg. Da sier jeg. Jeg heter Karense. Jeg er 35 år. Jeg kommer fra Norge. Jeg snakker norsk, engelsk, fransk, swahili og litt arabisk. Jeg bor i en enebolig i Oslo. Jeg er samboer, men jeg er ikke gift. Jeg har ikke barn. Jeg er lærer. Jeg jobber som lærer. Jeg studerte ved Oslo Met. Jeg er utdannet som lærer. Jeg har ei mor som heter Wenche. Min far het Erik. Søstera mi heter Rebecca. Og mine hobbyer. Jeg liker å synge. Jeg liker å trene. Jeg liker å reise.
Jeg liker å gå tur med hunden min, og jeg liker å gå på ski. Og mine interesser. Jeg er interessert i språk. Jeg er interessert i historie og musikk og kultur. Det var presentasjon av meg. Nå kan du også prøve å presentere deg selv. Du må fortelle hva heter du, hvor gammel er du, hvor kommer du fra, hvilke språk snakker du, hvor bor du, hva jobber du som, hvor går du på skole, har du familie, er du gift, har du barn? Hva er dine hobbyer? Hva er dine interesser? Og hvis du tenker, for eksempel du har problemer med familien eller damer, vi liker ikke si hvor gamle vi er, det går bra. Hvis du tenker, nei, jeg vil ikke snakke om hvor gammel jeg er, ok, det går bra. Og hvis du tenker, jeg vil ikke snakke om jeg er gift eller ikke gift eller sånn. Det går bra. Du bestemmer hva du snakker om. Du bestemmer hva du vil fortelle om deg selv. Ok? Så, men du må fortelle litt. Ikke sant? Så jeg sier lykke til på norskprøven. Puste, slapp av, ikke stresse, det går bra, bare tenk at nå skal du snakke litt norsk, og det klarer du. Ok? Lykke til med norskprøven.